nye mandagen her på Daily Vloggers TV. Denne uken så er det tenåringsuke, og i denne anledningen så har jeg tenkt å lage en hva jeg har lært i min tenåringsperiode. Så da kan vi bare sette i gang. Det er skikkelig dumt å bruke penger på mat når du kan få mat gratis hjemme. Og det vil du angre senere på når det er noe du ønsker deg, og når du ikke har nok penger til det. Det er å bli kjent med nye mennesker og få flere venner. Den fjerde tingen jeg har lært er at det er viktig å kunne legge fra seg Mac-en og mobilen iblant for å sette av tid med familien. Nummer 5 er å finne en som er lik deg. En venn du kan stole på, som du vet at når du sier noe til den personen, at det ikke blir sagt videre. Den sjette tingen jeg har lært er at det er lurt å skaffe seg en hobby, enten om det er YouTube, eller om det er dans, eller om det bare er å lage mat, fordi det er noe som alltid vil få deg i godt humør. Den syvende tingen jeg har lært er at det er viktig å øve til prøver, og selv om du går i 8. og 9. så trenger du å få bruk for den kunnskapen du har lært deg til 10. hvor du eksempel går ut med eksamen. Og videre i livet til videregående. Og det er ekstremt viktig, og jeg vet at det er sikkert mange av dere som har hørt dette før, at det ikke er lurt å starte dagen før, men det er faktisk ekstremt lurt, og du ser mye større og bedre resultater når du gjør det over en lengre tidsperiode. Den 8. tingen jeg har lært er at det er lurt å leve etter et ordtak eller to. Og jeg har 2 ordtak, og det første jeg har er stay positive. Og det andre ordtaket jeg har er da without passion, life is nothing. Og jeg har da målt det her på et lerret for at jeg skal kunne huske dem og minne meg på dem hver dag, for det er faktisk på meg i gang i livet. Den ene tingen jeg har lært er at det er viktig å være sammen med de du er glad i, for det er de minnene du vil huske. Den 10. og siste tingen jeg har lært er at det er lurt å finne en døgnrytme som passer din timeplan. Jeg vet det er vanskelig, jeg klarer ikke selv, men jeg har lært det, og jeg vet at det er viktig. Så jeg håper at du likte denne videoen her. Gjerne gi den en tommel opp, og abonner gjerne på hovedkanalen min. Så da ses vi neste mandag. Ha det!